Jeg har lyst til å bare si to bilder, og så vil jeg be. Men jeg vil bare legge et grunnlag for en bønn på en måte. Påstand. Organisert religion med medlemskap i en forening basert på enighet om en felles dogme er ikke noe som appellerer til den vanlige dansken, unnskyld, nordmannen også, i dag. Vi har ganske felles kultur. Heller ikke de som er åndelig interessert. Dette er fordi tiden er en helt annen i dag enn da adventismen vokste fram i første del av 1900-tallet. I vårt land da. Det er bare en påstand, det er ikke sikkert den er helt riktig, men det er bare for noe som vekker tanken. Organisert religion i en forening basert på enighet om en felles dogme. Og det forstår dere litt ut fra det som jeg har sagt i formiddag. Så kommer en tekst fra Paulus. Og dette er det motivet, misjonsmotivet som vi skal ha, og som menigheten behøver å ha. Enda jeg er fri og ikke underlagt noen, har jeg gjort meg til tjener for alle, så jeg kan vinne så mange som mulig. For jøder har jeg vært som en jøde for å vinne jøder. For den som er under loven, lever jeg som en som var under loven for å vinne dem, enda jeg selv ikke er under loven. For dem som ikke har noen lov, lever jeg som om jeg var uten lov for å vinne dem, enda jeg ikke er uten lov for Gud, men er bundet av Kristi lov. For de svake er jeg blitt svak for å vinne de svake. For alle er jeg blitt alt, for på alle mulige måter å frelse noen. Men alt gjør jeg for evangeliets skyld, så jeg selv kan få del i det. Venner, dette er en radikal måte å tenke sitt eget liv i forhold til den misjon som Gud har gitt til oss. Og en enkel person som Paulus, som var misjonær og apostel og brøt ny grunn, som en bulldozer bryter ny mark inn i nye tider, inn i nye steder, inn i nye sammenhenger. Han var motivert av dette, at han tilpasset seg, han gjorde ikke kompromiss på sin tro. Og det er ikke det vi snakker om, men så langt som mulig strakk han seg for at de menneskene han henvendte seg til skulle kunne forstå Jesus Kristus og ta imot budskap om ham. Og det spørsmålet som kommer til menigheten i dag er dette. Har vi et lignende sinnelag? Er vi villige til å betale en pris for at andre mennesker skal kunne forstå hvem Jesus er og følge ham og ta imot frelsen i Jesus Kristus som vi taler om? Eller er vi bare opptatt av at vi bare bevarer det vi har, for det er det vi trives med? Det kan faktisk hende at hvis vi sier at vi skal være noe mer for andre, så vil vi måtte betale en pris, en ubehagspris. Nå vil jeg be. Kjære far i himmelen, kjære frelser Jesus Kristus og Helligånd, vår veileder. Ditt ord utfordrer oss alltid, og vi ser at vi er ikke bare kalt til å finne frelse hos deg og ha et komfortabelt liv med vår tro, men du utfordrer menigheten til å gå ut over sine egne grenser og møte mennesker som ellers ikke ville høre. Hjelp oss å ha det samme sinnelag som Paulus, at vi i en større grad er villige til å gi avkall på vårt eget, for i det minste å frelse noen. Takk for at vi har fått lov å komme. Takk at vi får kjenne din vei. Takk at vi får lov å kjenne Jesus vår frelser. Gi oss mot og styrke der hvor det behøves, så vi kan gjøre din gjerning i verden. I Jesu navn. Amen. Det jeg tenkte nå å gjøre i eftermiddag, da, det er å ta noen konsekvenser av de tingene som jeg har sagt i det første møtet i dag. Som jeg kort nevnte, altså jeg tror når, å være misjonær har ganske mye
kunnskap å hente fra antropologien, studiet av menneskets samfunn, sosiologien, psykologien. Vi fetter og kusiner til en viss grad, de her vitenskapene, fordi at vi veldig interessert i mennesker. Ja, faktisk, menigheten handler om mennesker, og vi må forstå mennesker. Vi må forstå mennesker som individer, vi må forstå mennesker som grupper. Og det, nå skal jeg ikke gjøre misjon til en vitenskap, for Guds ånd der og med oss, men kunnskap alltid godt. Og vi ikke anti-kunnskap og anti-forskning og anti-vitenskap. Vi henter ting der som vi kan bruke. Så når jeg har studert noen av de her tingene, ikke for det at det noen fasit på noen måte, så det like noen spor vi kan bruke, kanskje. Ja, jeg hopper litt rundt i det her. Bare to tegneserier her, for det ikke sikkert at de forandringene som behøves så radikale som jeg tror, men den oppe til venstre, så sier det, har du lyst til å låne min spade? Nei, jeg har det utmerket med den skjeen jeg bruker. Altså, kanskje det en annen metode som kan være litt bedre? Eller som den som henger der og panikk, for han holder på å falle, og så faller han, og hjelp. Oi, det var vist ikke så høyt. Ja. Og det kan også være at noen av de forandringene som vi kanskje behøver å gjøre ikke så voldsomme som vi ville tro. Så nå begynner jeg på et litt annet sted. Vi har dette ikke noen fasit heller, men det bare noe jeg har satt opp for å få en tanke i gang. Troen og vår egen tro og vår egen tjeneste og efterfølgelse av Jesus, men også fellesskapet i menigheten, har noen elementer. Og kanskje kan det være flere. Men, ja. Hvis jeg begynner oppe til venstre, det noe som heter åndelighet. Jeg bruker å definere det så veldig sånn, men det vår egen erfaring med Gud. Det å leve som et åndelig menneske, bønn, fellesskap med ham, tjeneste og sånne ting. Det kommer i neste der. Det mer praktisk. Tjeneste, misjon. Vi gjør ting for Gud. Vi hjelper mennesker. Vi forkynner. Vi valger nå menighetens aktiviteter der. Nede til høyre. Vi sammen om tilbedelse. Vi har fellesskap. Det en del av menighetslivet. Det en del av den kristne liv. Og så har vi oppe til høyre det kognitive, altså det intellektuelle forståelse, forståelsen av budskapet, forståelsen av hva Bibelen underviser, og hva det vi tror på. Og det har en felles forståelse i stor grad. Og disse forskjellige deler av det å være en kristen og leve i en menighet. Og hvor i de der firkantene er det vi vanligvis har hatt inngangsdøren til menighetsfellesskapet når vi har tenkt på hvordan vi har arbeidet i fortiden? Hvilken av de der fire boblene vil dere si, det der Adventistkirken har fokusert for å lede mennesker inn til tro og inn i fellesskapet. Hva sier du? Oppe til høyre. Det tror jeg vi ganske hurtig blir enige om. Vi har undervist mennesker om adventbudskapet. Og det ikke noe feil med det. Nå må ikke si at jeg sier noe negativt om det. Jeg bare sier det sånn det har vært. Fordi at vi har hatt og vi har et budskap å dele med mennesker. Men jeg kommer med et spørsmål her. Kan det være at inngangsvinkelen og inngangsdøren til menighetsfellesskapet kan være gjennom en av de andre tre? Ja. Ja, den nede til venstre for dere. Tjenestemisjon. Dere vet, i Danmark har vi hatt det nå i 12 års tid. Ja, 13 kanskje. Butikker som heter Happy Hand. Og det har kommet et par stykker i Norge, en i Moss og en på Vik. Og i disse butikkene, gjenbruksbutikkene, så har vi også hatt mange frivillige som har arbeidet, som ikke har vært adventister, men som har kommet inn i butikken og sikkert, jeg vil gjerne hjelpe til her. Og så hadde vi, det skjer ikke hele tiden, men går for å tenke på en kvinne som, fordi at hun begynte å tjene Happy Hand, så begynte hun å finne interesse for det som Adventistkirken var. Og så begynte hun å gå i kirke. Unnskyld meg.
Det var ikke på grund av en eller annen kognitiv kunnskapsforståelse, men det var fordi at hun sier at det som denne menigheten gjør, det vil jeg identifisere meg med, og jeg føler at jeg tilhører her på grund av det. Kanskje kan noen mennesker si at fordi at jeg gjør kristne ting, så er jeg en kristen. Tilbedelse og fellesskap. Dette opplevde vi ganske sterkt i det som vi kalte kafékirken, eller som fremdeles finnes der i København. Det noen av dere har sikkert hørt om det. Og de la veldig vekt på tilbedelse i sin i sitt ja, vad i deres måte å ha gudstjeneste på sånn. Og hos dem var det mange som kom i særlig en periode, var det mange som kom fra New Age-bevegelsen, og det klart, nå snakker vi nesten 20 år tilbake i tid, New Age-bevegelsen, og de kom inn der, og de sa, når vi kommer her, så møter vi den største ånd. Og det var liksom deres språk, ikke sant? Største ånd, den er her. Og det var gjennom tilbedelse, lovsang, bønn, så sier man, det er noe her. Det kunne de, for de hadde alle sine tentakler ute, ikke sant? For det var New Age-folk. Det ble veldig vanskelig for dem den dagen vi forkynte at det er en vei til Gud, og det er Jesus Kristus. Da hadde det ikke så lett med oss lenger. Men tilbedelsen kan være en vei til Gud og til fellesskapet, og åndelighet og erfaring igjen. Han som jeg fortalte om i gudstjenesten, som møtte Jesus uten å vite hvem Jesus var, hans vei inn i menigheten var ikke kognitiv, det var en erfaring med Gud. Og så en erfaring med Gud som bygger videre på, dette må jeg forstå mer av. Og alle disse fire er jo en viktig del av kristenlivet, og en del av det menighetens liv er. Og hvis du kommer inn fra en av dem, så behøver du å utvikle deg til å komme inn i alle. Men kanskje er ikke det bare en vei inn. Og det tror jeg vi skal tenke på i dag, fordi at vi husker hva jeg sa om den tid vi har nå, og vårt forhold til kunnskap. Man er ikke så skråsikker mer. Det kan være andre ting som motiverer for oss å ta for alle disse fire med, men det er ikke nødvendigvis bare at man skal bevise noe. Så det er bare noe for å åpne tanken litt for at kanskje vi har andre veier inn i menneskets liv. Nå skal jeg gjøre et sånt lille tankeeksperiment da. Men her er de tingene jeg snakket om på det første møtet i dag. Mangfold, eller mangfoldighet, individualisme, være autentisk og ekte, vår syn på kunnskap og åndelighet. Det var det jeg snakket om. Jeg vil prøve å trekke noen konklusjoner ut av det, som er kanskje litt mer praktiske i sin natur. Og vi får se hvor det bærer hen. Nå får dere først en hel masse piler. Men fordi at det som står der, change the world, altså offre for en sak. Hvorfor har jeg skrevet det i det hele tatt? Jo, når du leser sosiale studier om millennials, og jeg har lest riktig, riktig mye av det, fra Norge, Danmark, Sverige, Finland, England, USA og så videre. Jeg tror jeg har en bibliografi på i hvert fall 150 poster, som jeg brukte det her sabbatical til, som jeg fortalte om. Så står det igjen og igjen, millennials, den generasjonen, er mye mer opptatt av å forandre verden enn deres foreldre var. De er mye mer villige til å gjøre noe frivillig. De er mer villige til å offre noe. Mange søker ikke et arbeid for at nå skal jeg tjene mest mulig penger, men de sier jeg vil ha et arbeid som gir mening. Jeg vil velge et yrke som har en arbeidsplass hvor jeg sier at jeg gjør en forskjell i verden. Det er i hvert fall det sosiologene sier. Hvordan passer det med hva menigheten er? Kanskje fordi at de da er skeptiske, den samme generasjonen er skeptiske til kunnskap, men de er veldig opptatt av den åndelighet som er i tiden med å være et godt menneske, gjøre noe for andre, være altruistisk, altså og ha sosialt ansvar og sånt nå. Så menigheten, det er en veldig tydelig del av Jesu undervisning, å være sånn. Faktisk vil jeg si at
Ja, la meg snakke ferdig om det først. Sånn at de kan uttrykke åndelighet i det som ligger i tiden for dem. Og kanskje er det ikke da kunnskapstingen i seg selv, som den er ikke så sterk på, men å leve som en kristen er en mye mer appellerende ting. Og derfor, venner, i vår tid så skal ikke Adventistkirken bare bruke den ene armen som i forståelsen av Jesu virksomhet, og det er også å forkynne, men den andre armen er hva Jesus gjorde, han gjorde godt. En menighet som ikke gjør noe godt, prater bare. Og som Jens K. Jensen sa en gang i for lenge siden, husker jeg da jeg var helt ung, dere husker Jens K. en del av dere, han var en radikal fyr, han sa, kilometerprisen på snakk er veldig lav. Og det han sier, det er lett å prate, men hva med å gjøre noe? Og det vil jeg overføre til noe sånt som det her. Hvis kirken, hvis vi bare har noe å si, men vi ikke vil gjøre noe forskjell i menneskets liv, så har vi ikke noe troverdighet. Så venner, det er bare en sånn konkret ting. Praktisk kristendom imponerer folk mer enn en teoretisk undervisning om hvordan du skal forstå tingene. Så hvis vi skal flytte på noe, så er det en sånn ting som vil si, nå ja, Adventistkirken, ja, det er de som gjør det her, det er de som deler ut den maten der, det er de som tar seg av den gruppa der. Ja, for eksempel som en menighet som heter Face Out, som er i Haslev på Sjælland, som så gikk til kommunen, og så sa, hva kan vi som menighet, vi er bare en liten menighet, vi er bare sånne 25-30 mennesker, hva kan vi gjøre for noen her i kommunen? Og så sier kommunen til dem, vi har ganske mange gravide unge jenter som ikke har noe støtteapparat i sine familier. Som ikke har noen heller, de er ikke gift, de er unge piker som er blitt gravide. Kan dere ta dere av dem, hjelpe dem til å forberede seg på fødselen, hjelpe dem når de har født, være støtteapparat for dem når de har fått sitt barn? Ja, det gjorde de. Så de fikk en håndfull av sånne jenter som de tok seg av. Adventistkirken, ja, det er de som er, forstår du hva jeg mener? Altså, og det er ikke det for at det skal være en sånn PR-greie vi gjør. Det er bare det kristne mennesker gjør. Vi gjør det som Jesus gjorde. Det er en veldig artig måte som Matteus formulerer seg på. Ja, nå tok jeg ikke med Bibelen opp her, men det gjør jeg med, om et øyeblikk. Nå går jeg litt sånn på sidespor, fordi at det er så mye rart opp i hodet mitt. Når det beskrives hva, i begynnelsen av Matteus evangeliet, når han snakker om hva Jesus gjorde. Skal vi se her nå. Vi kan finne det i full fart her. Skal vi lese to tekster. Og så skal vi se om dere legger merke til noe spesielt med det. Det er avslutningen på det fjerde kapittel. Siden dro Jesus omkring i hele Galilea. Han lærte folk i synagogene deres, forkynte evangeliet om riket og helbredet alle sykdommer og plager hos folket. Og ryktet om han spredde seg over hele Syria, og de kom til ham med alle som hadde det vondt og led av noen sykdom eller plage, besatte, månesyke og lamme, og han helbredet dem. Så går det noen kapitler. Og nå må jeg bare se om jeg er flink nok til å finne igjen det ganske hurtig. Jo. Slutten på det 9. kapittelet. Jesus vandret nå omkring i alle byene og landsbyene. Han lærte folk i synagogene deres og forkynte evangeliet om riket, og han helbredet alle sykdommer og plager, og da han så folkemengden syntes han innlig synd på dem, for de var som forkomne og hjelpeløse som søker en hyrde. Men hva var det en god del av de setningene der, kan du høre, det var identiske? Fra det 4. kapittelet og fra det 9. kapittelet. Og hva er det som står midt imellom de her to identiske tekstene? Altså, ikke alt er identisk, men noen er bare helt identisk. Jo, det er akkurat det som det står om. Bergpreken, han underviste, og så er det en hel serie med mirakler gjennom de neste kapitlene, frem til her. Og det viser de to tingene som Jesus gjorde, og det som skulle også kjennetegne Messias. At han skulle forkynne, og han skulle gjøre. Og det må menigheten gjøre i vår tid. Mange mennesker vil finne sin identitet som kristne og som adventister mer i det vi er enn det vi sier. Jeg prøver bare å knytte noen tanker sammen, husk fra de her.
Dialog, ikke monolog. Vi må ha mye mer forum for oss samtaler, og mindre forum for at folk står og prater sånn som jeg gjør nå. Altså, forelesning har sin plass, og det er noen få steder I vår kultur at vi har det. Vi har det på universiteten og skolene, og vi har det noen andre steder. Selvfølgelig det presentasjoner I alle mulige sammenheng I vårt yrkesliv og sånt nå. Men har du lagt merke til at nesten alle utsendinger og alle steder hvor vi gjør noen ting, så skal folk ha muligheten for å si sin mening. Til og med på sportsreportasjer og sånt nå. Skriv inn på en sms eller skriv på en mail, hva tenker du om dette, og hvem den beste spilleren I denne fotballkampen, og sånne ting. Og når vi har et debattprogram, så har vi forskjellige folk som sier forskjellige meninger, og så har vi et publikum som kan stille spørsmål, og så har vi at folk kan ringe inn eller skrive inn, og så kommer bli en del av debatten. Alle skal høres, alltid. Sånn fungerer samfunnet. Og det forventer folk også, for noen tenker da på for eksempel mangfold. Ja, vi skal høre alles mening. Vi har individualisme. Det vil si at alle individer verdifulle, og det de har å komme med viktig. Og det viktig, og de vet det selv, så det viktig at jeg får sagt det jeg mener. Og det en måte å respektere andre mennesker på, og si, ja, men hva mener du? Hva mener du? Og det har også noe med ektheten og autentisiteten å gjøre, at man liksom, at man får være det man og alle blir respektert. Og legger det merke til at folk kan komme med de merkeligste, altså I mine øyne da, kan folk kan si de merkeligste ting på TV eller på eller I en reportasje eller sånt noe, og man sier bare pent, ja, takk for det, det veldig interessant, det vi hører det. Og hvilken som helst bonde oppe I Nordjylland kan komme med å si hva han mener om oljeutvinning eller klimakontroll eller hva som helst, og ja, ja. Alles mening teller. Og det kan gå helt over støvleskafter og gå over alt gevinn, det også. Men det jeg sier, det jo da, menigheten et sted hvor den kultur vi har I hele samfunnet om å lytte til alle, det noe som kommer inn I kirkens liv? Sånn som for eksempel, nå hadde jeg en gudstjeneste. Og det ingen som har mulighet til å si meg hverken imot, eller si meg for, eller være enig eller uenig så bare, nå har dere hørt hva pressen sier gå hjem ja, nå fikk vi mat da men altså, ikke sant? Det ikke et naturlig forum I vår tid at man bare hører en mening og så går man det nesten alltid et forum I det norske samfunn og sånn det mange I hele vestlige verden at vi lytter til mange Så dialogen og samtalen det sted hvor folk flytter seg fram, og de flytter seg fram I sin egen takt. Det vil si, ingen kan presse noe ned I halsen på meg, for jeg her på mine egne premisser som vi snakket om, ikke sant? Vi individualister, og vi har lært at vi har lov å være oss selv, og vi skal bli respektert for den vi Dette utfordrer jo en sånn litt annen måte vi har gjort kirke på, ved å si at Veien inn I vårt fellesskap å bare bli sånn som en av oss. Og hvis du blir sånn som en av oss, så du ok. Venner, det altså ikke sånn som folk tenker. Det et merkelig måte å leve på, å være med I et fellesskap på. Og vi vet jo også at adventister heller ikke enige om alt mulig, men vi kan late som at vi det. Men det vi ikke. Jeg har ikke døpt et eneste menneske, tror jeg, som vært enig I absolutt alt, som med Adventistkirken lærer sånn offisielt. Da synes du kanskje det merkelig at jeg sier det offentlig. Men det sånn at vi tenker forskjellig, og noen ting forstår vi, og noen ting forstår vi ikke. Og derfor, og dette her måten å være sammen på, må vi erkjenne og sette ord på, og være villige til oss å si høyt, at vi her som individer, men vi føler oss hjemme I adventistmenigheten og det den står for, allikevel. For det som et landskap. Jeg pleier å bruke denne illustrasjonen, nå må jeg ikke snakke for mye om hver av disse punktene her, men tenk om du hadde vokst opp på en gård I Norge, Et trehus, hovedhus som malt hvitt. Og når du står framfor, til venstre det en rød låve.
Hvis du kikker ut mellom huset og loven, så kan du se bekken som renner litt nedenfor jordet som går ned sånn her, og bakom der skauen. Og rundt på tomta, der hvor husene står, der har du en bærbuske til venstre for huset, og så har du, her borte så har du en ekstra inngang, og der det hønene som går inn og varmer seg om natta og sånne ting. Så tenk bare, du hadde vokst opp I et sånt sted. Det et landskap som du har vært vant til, det landskapet som du har sett siden du var barn. Og så kommer du tilbake 30 år senere som voksen, og det ser du, ja, huset det står der. Og loven den der, men den har blitt malt grønn. Og så, men bekken den renner der, men borte der, den skogen der jo nesten vekk, for der har det noen som har ryddet skogen, og så har det blitt nye jorder der, og det ikke noe flere bærbusker her. Så, det, kan du føle deg hjemme der? Ja, det kan jeg vel. For det huset det vokste jeg opp I. Og her de tingene, andre tingene jeg kjenner. Forstår du hva jeg snakker om nå? Troen og måten å leve og se adventismen på, litt som å si det et landskap? Og det ikke helt identisk for alle, men det et felles landskap som vi har. Jeg liker å være adventist, uten at jeg dermed skal være I en bås. Og sånn menneskelivet, og det må vi erkjenne, at vi ikke identiske, men vi sammen fordi at vi har et felles, et stort bilde som vi har felles. Men vi må ha mer dialoger, venner, og færre monologer, og hva det også si dette her? For eksempel, vi sier, ja, men vi har sabbatskolen. Vi har sabbatskolen, og der har vi samtale. Men problemet med det noen ganger at svarene står I leksa. Det vil si, der svaret. Så den dialogen ikke bare en dialog. Det blir litt, nei, dette det som, som gjelder. Det en måte å ha en monolog på. Nå utfordrer jeg oss, altså jeg kan virke litt negativ altså når jeg sier alle de her tingene, men det kan dere se fidusen. Ja, sagt sagt. Erkjenne alle livets sider. Ikke idealer uten realisme. Ikke perfeksjonisme, men erkjennelse av livets vanskeligheter og smerte. Ja, nå har vi akkurat studert Salmenes bok, så jeg tenkte jeg kunne påminne ganske enkelt om en salme. Det en bok I Bibelen som det en bok som ærlig, så det Bibelen, og særlig visse deler, som for eksempel Salmenes bok, og nå har vi lest det mye I det kvartalet som har gått. Bare minne om Salme 88. Herre, du Gud som min frelser, om dagen og om natten roper jeg til deg. La min bønn komme fram for deg, og vend øret til mitt klagerop. Min sjel mett av ulykker. Mitt liv kommet dødsrike nær. Jeg regnes blant dem som steg ned I graven. Jeg blitt som en mann uten kraft. Jeg som en død blant de døde, lik fallende som ligger I sin grav. Du kommer dem ikke mer I hu, skilt som de fra din hånd. Du har lagt meg I graven her der nede I den mørke dype agren. Din harme hviler tungt på meg. Du lar dine brenninger slå over meg. Du har tatt mine kjenninger fra meg og gjort det slik at de avskyr meg. Jeg stengt innest og kommer ikke ut. Mitt øye sløves av plager. Herre, jeg roper daglig til jeg rekker hendene ut mot deg. Og det bare fortsetter på samme måten gjennom hele salmen om en eneste stor fortvilelse som også spør, hvor du Gud? Det ikke sånn her det skulle være. Og nå sier jeg ikke det for at livet sånn, for mitt liv har vært veldig godt, og jeg har vært veldig velsignet av Gud på et rikt liv. Men hvis vi bare sier det som Jesus elsker deg, og halleluja, og adventismen bra, og vi de som lever lengst, og vi det sunneste, og arbeidet går frem, og alt dette her, men ikke erkjenner at vi har gjort tabber, og ikke, jeg snakket om det I formiddag, men denne realismen omkring livet, det noe som tiltaler mennesket, for det ærlig. Men hvis vi sier at bare alt godt og greit, så det ikke sant.
Og jeg tror skriften sådan. Og det et rom i menigheten for denne ærligheten? Og sier vi som predikanter det som også virkeligheten? Da fortalte jeg om han som ble helbredet fordi han var narkoman. Men jeg sa også at det mange narkomaner som har bedt en bønn og som ikke har blitt helbredet. Og det ikke alltid i ditt og mitt liv at vi har fått det vi har bedt om, som vi synes måtte være Guds vilje. Det noe vi må leve med. Det en del av vårt liv, det en del av vår Guds tro, at vi i dette dilemma. Og vi snakket om sorg i går, og det også sånn som reiser mange spørsmål. Basis for tilhørighet. Der har jeg et annet bilde faktisk, som jeg har lyst til å vise. Det kommer en ting til her, men jeg lurer på ikke. Det neste bildet dette her. Jeg beklager at det står på engelsk, men det betyder bounded set, betyder at du har en tydelig grense omkring en gruppe mennesker, eller om du har det til høyre for dere, at et fellesskap bygd omkring et sentralt punkt. Hva forskjellen på det? Og dette her ikke noe enten eller, men det han som har skrevet dette her, en som heter Paul Hebert, han en kristen antropolog, men som har vært misjonær i India i mange, mange år, og så har han skrevet en bok om antropologi og missiologi, eller altså misjon og forståelse av menneskelige kulturer. Og det bare en enkel illustrasjon jeg har tatt fra hans bok. Men hvis du ser til venstre, så ser du at det en veldig tydelig linje mellom det som innenfor og de som utenfor. Jeg snakker litt om det i min preken også i dag. Oss og dem, oss og dem. Det vi, og så alle de andre. Og så sier man, det avgrenset av å være innenfor og utenfor. Da har alle de hvite inne og alle de storte utenfor. Og det vil si at hvis du definerer veldig tydelig hva en, for eksempel en adventist så vil du da få alle som passer på definisjonen inne, og de som ikke passer på definisjonen utenfor. Hvis du leser i et leksikon om hva en religion du kan slå på, hva en muslim? Eller hva noe annet? For eksempel hvis du muslim da, så sier de, ja, de da følger profeten Muhammed, de tror på disse tingene her, og deres praksis at de har disse fem forskjellige åndelige øvelser som de skal gjøre i løpet av en dag eller i løpet av et liv. Og så, det en muslim. Og hvis du kan si, hva en adventist? Jo, en adventist en som tror på disse 28 punktene, og som spiser sånn mat som det her, og ikke og kler seg på en viss måte, eller ikke pynter seg på en viss måte, eller så videre. Det noen liksom sånne da det en adventist. Og så kan du da få en veldig tydelig avgrensning mellom de som innenfor og de som utenfor. Og dette var det her hvor vi fant vår identitet i en tidligere tid, hvor vi sier at jeg aksepterer å leve i dette systemet, og det sånn det her definerer meg. Så foreslår han at vi kan kanskje definere oss og dem i forhold til noe annet, nemlig hvem som beveger seg inn mot midten. Og i hans tilfelle han satt korset, at Jesus Kristus i sentrum. Og det vil jeg gjerne også si, men i tillegg vil jeg også kunne si at det deler av adventismen som definerer hvem vi sånn, noen av de større tingene. Og du på vei innover, for eksempel oppe i det bildet til høyre, men oppe i venstre hjørne der, så har du en person som på vei innover, men er veldig langt vekk. Men du kan også ha en person som mye nærmere, også litt til venstre for korset. En person som ganske nær, men som på vei... Nei, unnskyld, jeg er ikke vekk, jeg er på vei innover. Men du har da en som på vei vekk, som nærmere korset, litt til venstre for korset. Forstår du hva jeg mener? Så hva det som alle som på vei i retning av det samme, de egentlig oss, selv om de lengre vekk eller kortere vekk? Eller kortere avstand? Og det en annen måte å tenke, hvem det som tilhører fellesskapet på? Det en annen måte å se mennesket på. Og vi kan ha ting felles med folk som på vei, men som lenger vekk. Altså, og dette med det veldig
klare definisjonen på medlemskap. Hvem er det som tilhører og ikke tilhører? Det er kanskje også en litt en arv fra en annen tid. Fordi at mennesker i dag beveger seg helt annerledes mellom ting. Og mange mennesker i dag er veldig åpne for å berøre mange forskjellige ting i sitt liv. Samtidig og om hverandre. Du kan gå til yoga og gå og spise på en sånn buddhistisk restaurant, og så lese litt av det de holder på med der, og så kommer du forbi pinsemenigheten, og så snakker du litt med dem, og så finner man sin egen måte å være et åndelig menneske på. Det er liksom den der kulturen vi har nå, hvor alt flyter inn i hverandre. Og det kan du si, det er jo, sånn skal det ikke være. Ja, det kan vi godt si, men sånn er det. Og når vi snakker om kulturen, så snakker vi bare om det som er. Vi snakker ikke om det er godt eller dårlig. Vi bare snakker om hva det er. Og det er det som er vår misjonsmark. Det er sånn som det er. Det er vår misjonsmark. Jeg hadde en elev på Nyborg, som nå er lærer på Nyborg, som Adrian Peck. Han skrev en stor masteroppgave hvor han undersøkte to menigheter i England som vokser iblant hvite engelskmenn. Og dere kjenner kanskje til at Adventistkirken har stort sett bare mørkhudede medlemmer nå, og det er veldig få hvite mennesker. Og det samme gjelder nok i mange andre sammenheng også. Men han forsket på å undersøke hvorfor vokser disse menighetene blant hvite mennesker. Det var litt ikke nord for London, disse menighetene var. Det var ikke adventistmenigheter. Og noe av det han fant, det var at de hadde forandret sitt språk. Han hadde jo da intervjuer med ledelsen for disse menighetene og medlemmer, og han så gikk gjennom alt deres materiale på hjemmesider og plakater og alt sånt. Og så sa han noe av det som kjennetegnet. De hadde bevisst gått igjennom alt det de sa, med henblikk på hva er det for et språk vi bruker om mennesker. Og de hadde helt forlatt språk som skilte mennesker inn i oss og dem. Altid så var det vi, uansett hva som var til stede, her, det er vi. Om du er medlem eller ikke medlem, sånt, det var ikke det vi snakket om, det er vi. De hadde forskjellige hjelpetjenester og sånt nå. Det var noen som aldri kom til gudstjeneste, men som kom og var med i deres utdeling av mat eller ting. De var en del av vi. De var ikke medlem av menigheten. Det var oss. Og forstår dere hva det er for noe som skjer da? Plutselig er det noe sånt som inkluderer alle som er på vei inn mot det samme senter. Alle som vi kan si har den generøsiteten mot. De hadde medlemskap. De hadde assosiert medlemskap. De hadde venner av menigheten, som var tre forskjellige nivåer av hvor forpliktende du følte det var. Men alle oss var oss. Tenk på de tusenvis av adventister som lever i Danmark. Eller nå er det i Danmark igjen. I Norge også. I hvert fall sånn er det i Danmark. Det er mange flere ex-adventister enn det er adventister som er medlemmer. Men mange av dem vil si, hvis du spør dem, hvilken religion tilhører de, så vil de si, jeg er en adventist. Men er de en del av oss? Kan vi si at de er vi? Har vi den generøsiteten? Ja, nå, jeg bare utfordrer masse igjen nå kanskje. Altså. Men forstår dere hvor forstår dere, det er en utfordring her. Og nå skal jeg ikke si at det ene er helt feil og det andre er helt riktig. Det er kanskje en kombinasjon av de her tingene som er det bra. Men vi skal være veldig forsiktige med vårt språk. Hvorfor er det også sant? At vi skal være så forsiktige med vårt språk. Jo, det er fordi at folk som bor i Norge i dag, de forventer å bli inkludert og akseptert og bli hørt for det de er. Det er en del av kulturen. Vi snakker bare om kulturelle ting. Sånn. Så går jeg tilbake, for det var en ting til. Jo, det er faktisk sagt, det er nesten det samme som punkt nummer én. Å være ortodox, eller ortodoxy og ortopraksis, det er faktisk han som var pastor for Pioneer Memorial Church på Andrews University. Dwight Nelson har skrevet en bok,
om menigheten på Andrews, som sa at vi skal være ikke bare de som tenker rett, altså ortodoxi, den rette lære, men vi skal være de som gjør den riktige praksis. Og de, Andrews University menighet, de sa de hadde, jeg vet ikke om dere, det var, ja, i nærheten av Andrews, en halvtime kjørsel derfra, så det en by som heter Benton Harbor, og det en av de mest utsatte sosiale byer i hele USA. Det var det i hvert fall for noen år siden. Hvis du regner på fattigdom, arbeidsløshet, prostitusjon, barn utenfor ekteskapet, kriminalitet av en og andre slags, og så videre, og så videre, og så videre. De lå nesten i bunn i skalaen på alt det her, så sier Adventistkirken, vi vil gå inn der, og så vil vi gjøre en forskjell. Så de gjorde alt mulig, leksehjelp til barn, utdeling av mat og klær, undervisning om å leve et sunt liv, og så videre, og så videre. Og plutselig så var kristendommen ikke å si, nå skal vi bare dele adventbudskapet, som en teori, men han sier, vi skal leve det Jesus har sagt vi skal leve. Og ja, det en bok han har skrevet faktisk om dette, og det virkelig inspirerende. Ja. Nå har jeg sagt mye, og det mye mer man kunne si også, men kanskje vi skal ta en liten pause, eller i hvert fall snakke litt mer sammen. Kanskje dere har en del spørsmål. Men jeg bare stiller noen spørsmål her. Hvilke deler, aspekter av adventismen møter mennesker med følgende tankemåte? Den som trives i mangfold. Individualisten som slutter seg til gruppen på sine egne premisser. Den som vil snakke om de gode og dårlige sidene ved livet. Den som ønsker å bli med i fellesskap på grunn av visse verdier i stedet for religiøs lære. Den som vi tror, men ikke så sikker. Den som tror at det gjør godt, viktigere enn å tenke rett. Og det kunne vi, la meg bare se på hva som på neste bilde, for det husker jeg ikke helt. Jo. Hva har... for jeg tror det veldig mange ting i adventismen som allerede der, som vi kan forholde oss til. Det ikke sånn at vi liksom helt borte, og vi ikke gjør noe som bra. Tvert imot. Jeg tror det mange deler av vår... av vår tro og lære og vårt liv, som veldig fint i vår tid. Men kanskje det noen justeringer der som vi kan gjøre. Ok, kanskje dere vil hjelpe meg litt og snakke om noen av de tingene. Hvilke deler, hvilke aspekter av adventisme møter mennesker som tenker litt sånn som det vi har beskrevet i dag? Hva sier du? Jeg tenker på det som du sa tidligere, at fasiten står i bibelstudieheftet. Ja. Men da tror jeg at det som lekseforfatteren måtte mene, tenker jeg at det forstår for hans egen regning. Og veldig mange av oss siste årene, vi tar de meningene med knusende ro. Ok. Ja, men da er det allerede blitt en god del postmoderne. Nei, men altså, ja. Og... så du sier dere har den der åpne samtalen i sabbatskolen. Det fint. Det kan jeg gjøre. Ja. Takk. Jeg skal gjenta det som blir sagt, ja, sånn det kommer med. For de som hører hjemmefra. Og saken ble, det som ble sagt var at tidligere nevnte jeg at kanskje bibelstudiet på, som vi har på sabbatskolen, at det kan være også en slags monolog fordi at svarene gitt. Men det blir sagt her at her i Stavanger så kan man føle seg også fri til å være uenig og diskutere det veldig åpent, det som står der. Så det er lekseforfatteren som forstår for det for egen regning, det som står i lekseheftet. Jeg tror det var så noglunde det som ble sagt. Takk for det. Så dere har en del mangfold. Har dere mangfold i menigheten i Stavanger og også i Sandnes? Er det mangfold? Jeg tror det. Og det vil jeg bare si også at selv om jeg snakker om kanskje noe som har vært før, når jeg kommer rundt i menigheten i Danmark også, er det veldig stor frihet til å uttrykke seg og til å si hva man tenker, og også de spørsmålene man har. Det er fint.
Ja. Så hvor langt får vi lov til å tilslutte oss gruppen på våre egne premisser? Vet dere at... Nå må jeg spørre dere, dere som litt eldre, jeg jo nesten pensjonist. Jeg mangler en måned på 67. Når jeg var gutt, så skulle vi si ja til 13 punkter som man skulle liksom si at det jeg enig i for å kunne bli døpt som adventist. Det noen som har blitt, skulle si ja til 8, eller det var ikke 28 den gangen, det var 27 den gangen, punkter for å kunne bli adventist. Det noen som har opplevd det? Nei, ja, jo, noen få kanskje. Men vet dere at generalkonferensen har gitt oss nye dåpsløfter, og det ganske lenge siden, som har 4 spørsmål. Nå husker jeg dem ikke helt utenatt, men jeg kan si hva essensen av dem er. Det første er troen på Gud. Det andre er efterfølgelsen efter Jesus. Det tredje er å bruke sitt liv til Guds ære, det vil si å tjene menigheten og tjene Gud i motsatt rekkefølge. Og så er det et fjerde spørsmål som egentlig er annerledes, og det er spørsmålet om ønsker du å bli medlem av Adventistkirken? Men de tre første tingene har en annen natur enn det siste, som dere forstår, for det er å bli medlem av denne organisasjonen. Men, og det tyder jo på at faktisk det åpner for at folk kommer inn i menigheten med en større frihet. Det gjør det. Selv om, som adventistpastor, er det min plikt at undervise alle som kommer inn i menigheten om hele pakken av det adventistkirken tror. For de skal vite hva de blir en del av. Og det er en litt annen ting. Men det føler jeg veldig stort ansvar for, at folk får vite hva dette er det adventistkirken står for. Det var en hånd oppe. Ja. Nei, kommentaren fra gulvet her er det altså på pinsefestens dag, hvor 3000 mennesker ble omvendt og døpt, så var det ånden som underviste, og det var ikke en formell undervisning av noen andre. Ja. Og det må jeg gjerne kort kommentere på. Jeg tror det er noe perspektiv i det. De som var i Jerusalem på pinsefestens dag, det står jo at det var jøder fra hele Midtøsten. Det står nevnt alle de nasjonene de kom fra. Og så de visste, kjente nok sannsynligvis sitt gamle testamente og håpet om Messias. Og den forskjellen som det gjorde for dem å bli døpt, det er at de trodde at Jesus var Messias, men de hadde veldig mye kunnskap om Guds vilje og Guds veier fra sin oppvekst og sin undervisning som jøder. Og det var den store forskjellen. Jesus er Messias. Jesus er oppstanden. Og det, men det er fint nok. Bra poeng. Ja, ut fra det som du har sagt nå, ja. Så skal vi jo åpne opp. Vi skal bli en større skare. Ja, det... Da kan vi ikke stille sånne kriterier. Nei. Ja. Så spørsmålet fra gulvet er, altså i lys av det jeg har sagt, så skal vi åpne opp, og vi skal ikke ha de samme kriteriene for fellesskap. Siterer jeg det riktig? Ja. Jo, og her kommer det jo noen flere ting i spill. For Adventistkirken er jo det den er på verdensplan. Og Adventistkirken er det den er i Norge, på nasjonalt plan, og det er ikke ensartet. Og Adventistkirken er det den er i Stavanger, og den er det den er i Sandnes. Og det er ikke så veldig stor forskjell, men det er kanskje litt. Men spørsmålet som kommer til den som vil følge Jesus Kristus er dette et fellesskap du vil være en del av?
Det ikke bare vi som sier, hvis du blir sånn som det her, så kan du få lov. Men det også en ærlighet å si, sånn vi, og vil du være med i det? Så det ikke sånn at vi utsletter alle kriterier og bare tar bort alle, alt er like bra. Nei, vi ikke der. Adventistkirken Adventistkirken. Og på godt og ondt. Vil du være en del av denne bevegelse? Vil du være en del av det fellesskapet som har dette landskapet? Som jeg sa før. For hvis du visker alt ut og bare alt like godt, det tror vi ikke på. Ja. Ja. Så vil ånden kunne ha en større påvirkning og en mulighet for at Jesus griper tak i det. Når du sier, bare for å repetere for streamingen her, at når du kommer inn i dette miljøet og du med, så vil ånden lede deg framover. Ja. Og det tror vi på. Ok. Fellesskap kan være forskjellig fra medlemskap. Ja, jeg tror det. Jeg tror det. Og, men vi vil jo gjerne at folk medlemmer. Men det et biprodukt av at man vil være en kristen, at man vil følge Jesus, og at man ser lys i adventbudskapet. Men hovedmålet vårt ikke at folk skal bli adventister. Hovedmålet vårt at folk skal følge Jesus. Men at de blir medlem av adventistsamfunnet, eller vår kirke, et biprodukt av å ville følge Jesus. Kan jeg si det på den måten uten å bli misforstått? Ja. Det var en... Vær så god. Jaha. Jeg kan bare gjenta det du sier, for du sier at det to faktorer som du vil si som kjennetegn for de som Guds barn. Og det Romerne 8:14, sa du. De som ledet av Helligånden, de er Guds barn. Og så nevner du den siste plagen i Egypten som et bilde på at den som har strøket lammets blod på dørkarmene, der går dødsengelen forbi, og på samme måte skal vi forholde oss til Jesu offer for oss. De som har tatt imot Jesu offer, de Guds barn. Det en riktig sammenfatning? Ja, takk. Ja. Jeg vet ikke om det andre kommentarer. Men jeg vet at når jeg står her og sier disse tingene, så det litt sånn... Det skaper litt spenning i luften, fordi at det litt vanskelig for oss å snakke om det. Og noen kan tolke det jeg sier til at det ingenting som betyr noe, fordi at alt like bra. Vær så snill og ikke tolk meg derhen. Jeg har ganske store overbevisninger om ting som jeg tror viktige, og som godt i adventistmenighet i vårt budskap. Jeg håper ikke man misforstår meg. Men jeg tror likevel tidsånden en sådan ånd at vi kan ikke tvinge folk inn i rammer som for små. Vi nødt til å ha den generøsiteten til å la folk bevege seg og ha samfunn med hverandre på tross av forskjelligheter
Og det her med veldig faste ramme for hvem inne og ute, på en eller annen måte må vi la det få lov å svømme litt, for det det som tidsånden. Og det tidsånden skal ikke bestemme hva vi skal tro på, men tidsånden kan kanskje, kulturen kan være med og påvirke hvordan vi sier vi organiserer oss. Og det det jeg snakker om. Jeg tror jeg har en god del flere bilder, men jeg vet ikke om vi skal kjøre lenger i eftermiddag, altså fordi at jeg vet ikke, vi skal ikke gjøre det for mye heller. Men dette her jo ikke noe som stopper her og nå. Altså denne her samtalen, jeg vet ikke hvordan vi skal føre den videre. Fordi at hva de praktiske konsekvensene? Det også sånne helt enkle ting som i hvor mange sammenheng det vi sitter på benkerader som i en buss, og så har vi en bussjåfør her fremme. Hvorfor sitter vi ikke i sirkler? Altså demokratiet og det at vi inkluderer alle, egentlig taler for en annen form for å organisere oss. Jo, vi sitter sånn her på universitetet også, når vi hører på en som kan noen ting, og de andre kan det ikke, så de skal lære det. Men det er mange sånne ting omkring hvordan vi omgås, som jeg tror vi skal tenke igjennom på nytt. I den første menigheten, de aller første kristne kirkene som man har utgravninger på, der satt jo folk langs veggene i et lite rom, og så var det fellesskap, og så spiste man. Nesten all misjon i Bibelen handler om mat også. Men det har jo vi spist også. Men legg merke til det. Alle høytiden i det gamle testamentet, når man kom opp til Jerusalem, så var det grillfest. Masse dyr som ble slaktet og spist. Og når, i den første menighet så står det hele tiden hvordan de møttes i hjemmene, og det står, ja, de som samles i din... Paulus skriver brev til de som samles i den, sitt hjem. Altså dette fellesskapet omkring en dynamisk ting å være sammen på som mennesker, i mindre fellesskaper og sånne ting. Det og så sier vi, ja, nå har det blitt sånn, vi har overtatt en kultur fra kirkelivet gjennom hundrevis av år, som nå at man har vendt seg til at vi har kirkebygninger, og vi sitter på benker, og det står noen her fremme, og vanligvis er det enda mer greier her oppe, fordi at det er det som er prestens domene her fremme. Det har vi overtatt. Hvorfor? Det er bare sånn det er, for vi skulle ha kirker. Nå sier jeg ikke at det er noe galt med det heller, men altså, forstår dere at vi har ting som vi gjør for det vi alltid har gjort det sånn? Og hvis vi skulle begynne helt fra begynnelsen i dag, hva ville vi ha gjort hvis vi var nå bare var en flokk nordmenn som hadde blitt kristne for første gang? Ja. Jeg stiller mer spørsmål enn jeg gir svar, hva? Og så kan jeg efterlate dere frustrerte. Men dere må føre en samtale om dette her. Dere må føre en samtale om det i menighetsstyret. Iblant dere, når dere spiser sabbatsmiddag sammen, og når dere møtes, så må dere snakke om, altså, hva er det som er fidusen fremover også? Og jeg vet ikke om jeg har alle svar. Altså, jeg må bare åpne for det jeg har lært, og det jeg har sett. Og jeg kan slett ikke si at jeg har fått det til der hvor jeg er pastor selv ennå. Det er vi på vei på, altså. Hva sier dere? Skal vi slutte her? Vi har fått jo her en liten tvist, man kan si, imellom generalkonferensen og de skandinaviske land. Vi har en tvist mellom generalkonferensen og de skandinaviske land? Ja, det har jo alt vært. Ja. Ja, det var vel noe her med kvinnelige prester i Europa. Så. Det var det her en mannfold du har snakket om. Jo. Jeg tror jeg repeterte det du sa, om det er en tvist mellom hvordan adventismen i Skandinavien og Skandinavia og generalkonferensen. Ja, og faktisk så er adventismen veldig forskjellig fra land til land, og verdensdel til verdensdel. Og det er litt trist at vi ikke kan erkjenne det mer, synes jeg. For eksempel bare en sånn liten ting som musikk, ikke sant? Det er jo sånn en evig debatt vi kan ha, hva slags musikk skal vi spille i kirka? Det blir vi aldri ferdig med. Ja, det gidder jeg snart ikke å snakke om mer heller, men vi hadde besøk av Bertil Wiklander, som var jo divisjonsformann, derfor det er hvor lenge er det siden. Det er jo fra 2008-2009 eller sånt, og det var det her. Og så hadde vi en diskusjon om musikk på vår generalforsamling i Danmark. Så kommer Bertil opp og så sier han, jeg har nettopp kommet hjem fra Pakistan, det var jo en del av vår divisjon den gangen. Og så sier han, de hadde ett instrument, der jeg var sammen med dem. Trommer.
Og da hadde vi nettopp diskutert om vi kunne bruke trommer i kirka, ikke sant? Men så det kulturelle spiller veldig mye inn i hvordan vi lever vår religion, men vi ikke nødvendigvis kjernen i religionen, men bare de praktiske tingene, hvordan vi får ting til å fungere. Og der må vi stå så nær vårt eget folk som vi bare kan, for de kulturelle tingene skal ikke skape terskler og gjøre det vanskeligere å komme inn iblant Guds folk. Ok, takk for at vi har kunnet snakke sammen i dag om disse ting, og det er mye, mye mer å tenke på, og det må dere jobbe med selv, hen av veien også. Takk skal du ha.